Forskjellen mot tre youtubere, en dagligvlogger, en gamer og en beautyguru, blir seg ut på et mysterie som politiet ikke engang klarer å løse. Jeg vet ikke hvorfor dere har kommet hit. Det er, i mine øyne så er dere gale. Dette er rett og slett idiotisk at dere kommer. Men vi i politiet har jo ingen flere ledetråder. Vi er på nippen til å bli gale selv. Så dere kan komme igjen. Ja, men hvor er hvem gjør han nå? Jeg vet ikke. Det er en vegg. Ok, da må vi gå inn døra, hva skjøtte jeg vel var da? Du kan ikke gå inn døra. Snå. Nei, Kim. Nei, men det er jo her. Åh, du så... Åh, ja. Så sykt! Herregud! Ta frem den ninja-skilsen din da. Ok, nå er det litt bedre, nå er det litt bedre. Ja, her er det jo kjent. Nattesvinet har ordnet seg litt nå. Jeg er litt dårlig, eller? Her er det dere, vet du! Du er litt dårlig! Her er det dere, eller? Hæ? Helvete! Ja, det var en dør, ja! Kjempe! Ja, det var en dør! Fy faen! Ja, du går i blod! Hallo? Hæ? Du går i blod! Hæ? Hør på meg, skyld han da! Oi, unnskyld, Nelly! Nye! Nelly først. Nei. Ja, han kommer da, sulten han da. En sånn teleport her, kan du bruke. Han ser på deg, Udi. Å, herregud. Det er blod på bakken. Jeg sier at det er neseblod. Må ta det hjem for laget. Hvilket lag? Laget mitt. Det er noe inn der, Kim. Ja, det er noe... Jeg skal bare holde meg! Kim! Hjelp! Åh, fy faen! Hva er det du? Men det! Ja da! Ok. Alain! Åh! Hjelp meg! Kim! Nelly! Så faen! Jeg var helt enig. Vi snakker ikke samme språk, du og jeg! Jeg skjønner ikke språket her, heller. Her, hvordan? Ha, fin. Skal ikke gå inn. Fin, gå ut der. Ja. Har du vondt noe sted? Ja! Jeg har plaster! Vi kommer nå! Nå skal jeg hjelpe deg med smertene. Ja, jeg skjønner du har vondt. Åh, herregud! Nei, det var overvis. Kim, slutt! Åh, fy faen! Du må fortsette med en skrik! Uoppfordra! Jeg vil bare ut. Ah, ta meg! Ah, se på hodet! Nei,
Bare ikke! Hun er død, Fredrik! Du kløp meg i armen! What the hell? What the hell? Du kan ikke gjøre det her, Kim! Det er borte. Slapp av. Er du her? Fy faen i helvete! Men vi vant jo ikke ut av hvem moren var, da. Nei, jeg prøvde jo å snakke med dem, da. Ja, men det var jo ikke lett å snakke, da. Ikke hadde de dårlig hardag, så det var vanskelig å finne seg hvem. Jeg tror fortsatt det var vanlig. Vi får vite det nå, ikke sant? Ja, men det var vanlig. Får vi vite nå hvem som er morderen, eller måtte vi? Det går ikke en gang til. Det skjer ikke. Hæ? Jeg går ikke igjen og prøver å finne det. Skal vi avslutte? Nei. Vi fant jo ikke noe hint eller noe, liksom. Vi var jo litt mer opptatt med å overleve. Jeg skvatt så synd på grunn av en av dere, fordi dere skrek, og så slo jeg hånda inni, og så hoppet jeg tilbake. Shit, ass! Han ser sikkert bøff ut, men inni her... Så er det ikke mye bøff. Der er det mye mjau og pikkativ. Mye mjau? Du! Nei! Jo! Nei! Du trippa jo! Det var baki, så du kom til deg. Kjære, den er fortsatt ikke ferdig med oss. Herregud. Ja, vi kan jo absolutt si at den fortjener en anbefaling, den der, hvis du liker grøss. Grøss og gru og fanteri og... Hæ? Nei, men så, jeg satt med en sånn trang inni meg hele tiden til at jeg må komme meg ut. Ja. Koste hva det koster. Ja, og så ble jeg ble faktisk sliten på det punktet der, hvor vi ikke kom forbi de tvillingene. Ja, ja, og det kom folk bak. Det kom folk bak også. Ja. Så jeg bare... Ingenting på hva jeg skulle. Jeg ble sliten. Ja, så ble jeg... Helt forferdelig, rett og slett. Men var det sånn at på ett punkt så ble alt mye mørkere? Eller har det vært samme lyse? Det er samme lyse. Ja, det er det. Det er bare det. Hvorfor ble det plutselig så mørkt nå, sier han? Så jeg bare, det ble det. Faen, nå skjer det sikkert noe. Du sa det. Men altså, det ekleste er at når det er noen som titter frem, og så forsvinner de igjen, plutselig kommer de bakfra. Og så vet du ikke hvor de skal gå hen, og så... Nei, altså, jeg ble sliten, liksom. Jeg ble sånn... Men, hva er aldersgrensa? 15 år. Det er 15 år. Ja, det er nesten gammel nok. Ja. Det er feil vei, gutter. Ja. Vi skal bare flytte. Ja, vi skal bare flytte. Skal vi flytte den veien? Nei, nei. Herlig, ass. Ja. Har du vunnet inn? Ja, bare å... Ja, faen. Det var jo bare ekte skjul. Altså, jeg var ikke... Hæ? Du er så moro. Hæ? Det er jo... Hjertet mitt er dårlig, altså. Men det morsomste med det her var faktisk noen trippinger.